Men det merket jeg liksom, de siste ukene siden jeg har så masse å gjøre, så akkurat som ansiktet mitt bare har blitt sånn... Hun skrev blogg og bok. Hun tømte sjelen sin. Det ble sene kvelder og kjendisfester. Til slutt ble det nok. Jeg tillot aldri meg selv å bare ha en sånn periode fri. Og når jeg da liksom skulle ha fri og dro til Harstad, så skrev jeg jo bok. Så jeg fikk liksom, hadde ikke en eneste ordentlig fridag i 2016, bortsett fra når jeg ble lagt inn på sykehus. Fordi at jeg var sliten, sant? Så i går la jeg meg klokka 10, jeg skal legge meg til i dag. Og det viktigste jeg gjør i 2017 tror jeg bare blir å... Det høres så teit ut, men virkelig finne meg selv og vite 100% hvordan jeg skal være som menneske og hvordan jeg vil fremstå. Og jeg føler at nå i de siste årene har det vært mye jobb, og det skal være det nå også, men heller bare bli ordentlig trygg i meg selv. Tryggheten finner hun ved å se mot fortiden. Hun har tatt opp kontakten med ekskjæresten Mathias. Paret flyttet fra Harstad til Oslo og ble samboere. Men forholdet tok slutt i 2014. Og nå flyttet han ut! Men nå er forholdet mellom de to bra igjen.